Dawa på norsk. Muslimske oppfinnelser som formet den moderne verden. Publisert av London, England, CNN. Tenk på opprinnelsen til den stiften i moderne livet. Koppen kaffe og Italia kommer ofte til tankene. Men faktisk er Jemen der den allstedsnærværende bryggen har sin sanne opprinnelse. Sammen med det første universitet, og til og med tannbørsten, er det blant overraskende muslimske oppfinnelser som har formet verden vi lever i i dag. Opprinnelsen til disse grunnleggende ideene og gjenstandene, grunnlaget for alt fra sekkel til musikalske skalaer, er fokus for 1001 oppfinnelser, en bok som feirer den glemte historien om 1000 år med muslimsk arv. Det er et hull i vår kunnskap. Vi hopper frosk fra tidsperioden til grekerne, sa professor Salim Al-Hassani, styreleder for Foundation of Science, Technology and Civilization, og redaktør av boka til CNN. Boken 1001 oppfinnelser er nå en utstilling på Londons Science Museum. Hassani håper utstillingen vil fremheve bidragene fra ikke-vestlige kulturer, som det muslimske imperiet som en gang dekket Spania og Portugal, Sør-Italia og strakte seg så langt som deler av Kina til dagens sivilisasjon. Her deler Hassani sine topp 10 fremragende muslimske oppfinnelser. Nummer 1. Kirurgi. Rundt år 1000 publiserte den berømte legen Al-Zarawi en 1500 sider illustrert leksikon om kirurgi, som ble brukt i Europa som medisinsk referanse de neste 500 årene. Blant hans mange oppfinnelser oppdaget Zarawi bruken av oppløsende kattetarm til å sy sår. På forhånd måtte en annen operasjon utføres for å fjerne suturer. Han utførte angivelig også det første keisersnittet, og skapte det første tanget. Nummer 2. Kaffe. Nå er den vestlige verdens drikke veldig vanlig. Kaffe først brygget i Jemen rundt 800-tallet. I de tidligste dagene hjalp kaffe sofier med å holde seg oppe under sene netter med hengivenhet. Senere brakt til Kairo av en gruppe studenter, kom kaffesummen snart rundt imperiet. På 1200-tallet nådde det Tyrkia, men først på 1500-tallet begynte bøndene å koke i Europa, ført til Italia av en venetiansk handelsmann. Nummer 3. Flygende maskin. Abbas ibn Firnas var den første personen som gjorde et reelt forsøk på å konstruere en flygende maskin og fly, sa Hassani. På 800-tallet designet han et bevinget apparat som omtrent lignet på et fugledrakt. I sin mest berømte rettssak i nærheten av Cordoba i Spania, fløy Firnas oppover i noen øyeblikk før den falt til bakken og delvis brakk ryggen. Hans design ville utvilsomt ha vært en inspirasjon for den berømte italienske kunstneren og oppfinneren Leonardo da Vincis, hundrevis av år senere, sa Hassani. Nummer 4. Universitet. I 859 grunnla en ung prinsesse ved navn Fatima al-Firhi det første gradsbevilligende universitet i Fez, Marokko. Hennes søster Miriam grunnla en tilstøtende moské, og sammen ble komplekset Al-Qarawian-moskeen og universitet. Fortsatt i drift nesten 1200 år senere, sier Hassani at han håper senteret vil minne folk om at læring er kjernen i den islamske tradisjonen, og at historien om Al-Firhi-søstrene vil inspirere unge muslimske kvinner over hele verden i dag. Nummer 5. Algebra. Ordet algebra kommer fra titelen på en persisk matematikers berømte avhandling fra 9. århundre, Kitab al-Jabr wal-Mugabla, som oversettes omtrent som The Book of Reasoning and Balancing, bygget på røttene til gresk og hinduistisk systemer. Var den nye algebraiske ordene et samlende system for rasjonelle tall, irrasjonelle tall og geometriske størrelser. Den samme matematikeren Al-Khwarizmi var også den første som introduserte konseptet med å heve tall til en makt. Nummer 6. Optikk. Mange av de viktigste fremskrittene innen studiet av optikk kommer fra den muslimske verden, sier Hassani. Rundt år 1000 visste Ibn al-Haytham at mennesker ser gjenstander ved lys som reflekterer av dem og kommer inn i øyet, og avfeier Euklid og Ptolemaios teorier om at lys ble sendt ut fra selve øyet. Denne store muslimske fysikeren oppdaget også kamera obscura-fenomenet,
som forklarer hvordan øyet ser bilder oppreist på grunn av sammenheng mellom sinnsnerven og hjernen. Nummer 7. Musikk. Muslimske musikere har hatt en dyp innvirkning på Europa, og dateres tilbake til Karl den store. Han prøvde å konkurrere med musikken til Bagdad og Cordoba ifølge Hassani. Blant mange instrumenter som ankom Europa gjennom Midtøsten, er luten og rahab, en forfader til fiolinen. Moderne musikalske skalaer sies også å stamme fra det arabiske alfabetet. Nummer 8. Tannbørste. Ifølge Hassani populariserte profeten Mohammed, fred være med ham, bruken av den første tannbørsten i rundt 6 århundre. Ved hjelp av en kvist fra mesvaktreet renset han tennene og frisket pusten. Stoffer som ligner på mesvak brukes i moderne tannkrem. Nummer 9. Veiv. Mange av det grunnleggende om moderne automatikk ble først tatt i bruk i den muslimske verden, inkludert det revolusjonerende veivstangsystemet. Ved å konvertere rotasjonsbevegelse til lineærbevegelse muliggjør sveiven relativt løfting av tunge gjenstander. Denne teknologien, oppdaget av Al-Jazari på 1100-tallet, eksploderte over hele kloden og førte til at alt fra sykkelen til forbrenningsmotoren. Nummer 10. Sykehus. Sykehus slik vi kjenner dem i dag, med avdelinger og undervisningssentre, kommer fra det 9. århundre Egypt, forklarte Hassani. Det første slike medisinske senteret var Ahmed ibn Tulhun Hospital, grunnlagt i 872 i Kairo. Tulhun sykehus ga gratis omsorg for alle som trengte det. En policy basert på den muslimske tradisjonen med å ta vare på alle som er syke. Fra Kairo spredte slike sykehus seg rundt den muslimske verden. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Vakhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.